Kunnskapsministeren om voldsepisoder på Stovner skole. Vi har mistet kontrollen. Stovner-rektor frykter lærere kan bli ofre for vold. En sendt til sykehus etter masseslagsmål på Stovner videregående. 12 FRP-politikere dro ut med buss for å se på svenske tilstander i Oslo. 30 personer i slagsmål på Stovner i Oslo. Lærere på selvforsvarskurs for å håndtere konflikter med elever. Hva skjer, alle sammen? Namaste. Como está? Sava? Assalamu alaikum, antiji. Og velkommen til Stovner-revyen. Før vi starter med revyen, vil jeg gjerne informere om at vi har noen hvite skuespillere som spiller svarte, og noen svarte skuespillere som spiller hvite. Hvis noen av dere skulle ha blitt krenka, the door is right there. Jeg har egentlig ikke noe med denne revyen å gjøre. Jeg skal bare ut og handle. Halal, selvfølgelig. Jeg vil ikke ha noen problemer. Jeg personlig synes revy er ganske løve saker. Det er noen norsk kulturgreier. Danse, synge, spise pølser. Men jeg har sagt at du må gjøre det. Ha det opp til meg. Vil jeg sagt at dette er ikke et horehus. Dette er en skole. Altså, ikke misforstå. Jeg kan godt gå med parikk og løsbart. Men det er kun når jeg skal rane en bank. Ikke ellers. Nødutganger er greit å vite. I tilfelle noen setter fyr på skolen. Igjen. Vi har en bak scenen. En til venstre for meg. Og så har vi en i midten av salen. Det er i hvert fall de jeg bruker når jeg raner elever på skolen her. Det blir en pause under showet på 15 minutter. Da kan dere gå og fyre opp en... Men vær forsiktig! Når det er så mange utlendinger samlet på ett sted, det er bausjen rett rundt hjørnet. Det blir også salg av vafler og brus i kantina. Og til dere foreldre som ikke er fornøyde med barnas karakterer, så selger vi også falske vitnemål. Det er ikke noe skam. Det er sånn noen av lærerne har fått jobben her. Ikke gå rundt og fortell at vi har satt opp en jævla fet revy, for det er flaut. Vi har et rykte vi lever opp til. Mobiltelefoner. Ikke stjel dem. Og lat som at dere følger med. Haie! Jalla, vi snakkes. Og nytt revyen. ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਹੋ ਕੇ ਭਰਦੇ ਨੇ ਖੜੇ ਚੌਂਕਾਂ ਵਿੱਚ ਸਪਾਹੀ ਨੀ ਉਹ
tenu kala chachma jachda hai business shit business shit Ingen spøk. Her Stovner-politiets nye våpen. Kjære politimenn. De har fortsatt ikke klart å infiltrere det kriminelle miljøet på Stovner. Ifølge vår tystere har vi brukt spanere som stinker purk på 10 mils avstand. Men endelig har vi løsningen, og det er ikke Axe Body Spray. Vår nye spaner er en hvit kvinne fra Valdres som har blitt utkledd som etnisk sudaneser av profesjonelle sminkører fra USA. De har jobbet med alt fra zombiene i Walking Dead til litt mer krevende jobber som president Barack Obama. Vår nye spaner er en norgesmester i å prute og har studert ikke-vestlig oppførsel. Bare i dag putter hun ned en falafel fra 50 kroner til 32 kroner blank. Uten pomfrit og drikk til da. Men. Folkens, ta godt imot vårt nye hemmelige våpen. Vi kaller henne Fatima! Valla, ja. Hva har du gjort? Man, jeg smaket så mye weed. Valla, jeg fly! Du koser deg, eller? Du koser deg, oi! Så hva ellers? Jeg fikk høre at Liban skaffet seg... Hvem er det? Hva mener du? Valla, naboen ditt tok en kar! Men hør, er det du oss, eller? Ja, hva skjer da, bror? Chillen! Du skal få smake, Valla. Hvem faen er du her? Narkoman, ass. Trenger litt hasj, ass. Jeg er fra Sør-Sudan, bra. Vent da, Sør-Sudan? Yes! Ja, hvorfra da? Hvorfra? Ja. Jeg er fra Kairo. Kairo, ikke sant? Yes. Din dumme jævel Kairo ligger i Egypt, mann. Ja, men ikke sant, for meg så er alle afrikanere brødre og søstre, brød, ikke sant? For grenser er laget av den hvite mann. Og vi hadde hvite mann. Hva er det der, Runa? Vi hadde hvite mann. Vi hadde hvite mann. Vi skjønner, mann. Ja. Men liksom, du har fortsatt ikke svart på spørsmålet mitt, da. Altså, jeg er fra der i sør hvor det er sand. Palmer og... Til høyre for, der hvor det alltid er litt pandar, ikke sant? Hæ? Pandar? Ja. Det er ingen pandar i Sør-Sudan. Våkne, jenta mi. Ja. Men det var derfor jeg flyktet hit, ikke sant? Det ble litt for mye av og til. Så har vi noe hasj, eller? Hvor mye skal du ha? 5 kilo. 5 kilo? Ja. Kunne jeg fått med kvittering og... Ja, hvor mye koster det egentlig? Nei. Du trenger jo ikke betale. Du er jo utledning. Hva mener du nå? Ja, det er jo bare hvite som betaler for narkotika. Utledninger får jo det gratis. Visste du ikke det, eller? Jo. Bro, det er akkurat som vi tar trikken gratis hver jævla dag. Hva mener? What? Vi... Vi blir jo tatt i billettkontroll. Har du ligget i koma, eller? Billettkontroll? Ja. Tror du billettkontroll tar penger fra svartinger? Svartinger tar ikke penger fra svartinger, mann. Skjønner? Hva blir neste da? At jeg ikke får sitte på en gratis taxi? Eller ikke får spise gratis kebab? Allah, mann! Da hadde jeg jetski for lenge siden, Allah.
Det er ikke sånn hun kan reise tilbake til Sudan, liksom. Det er jo krig og elendigheter. Altså, vi får jo masse økonomisk støtte fra Norge, da. Du tror Norge gir penger til Sudan? Ja. Ja, men da må jo nordmenn ta et standpunkt. Du vet, de gir heller penger til dyr for å kjøpe seg selv god samvittighet. Skjønner du? Wow, wow, wow. Nå må du roe ned litt her. Faen mener du nå? Jeg hører, vi sender hva du mener. Jeg avor. Greit, mann. Kom, jeg skal fortelle deg. Ok, ja vel. Du gir penger til pandan, for pandan er et fint fyr, de som snart er borte nå. Verden er ikke bra i dag, masse drap og piskeslag. Du må støtte pandan, det er et dyr som syns at bambus er godt. Å gi penger er jo flott, det gir deg masse overskott. Det er så mye du skulle ha gitt til, og mye du har slutta å gi. Ja, folk utsletter slekt og venner, mens halve jorda står og brenner. Skinndressen som du fikk av din mor, ble laget i en fabrikk som raste sammen i fjor. Man kan jo sende en peng, men de havner hos diktator Deng. Du gir penger til pandan, for pandan er et fint fyr, de som snart er borte nå. Verden er ikke bra i dag, masse drap og piskeslag. Du må støtte pandan, det er et dyr som syns at bambus er godt. Å gi penger er jo flott, det gir deg masse overskott. Du må støtte pappa, pararara panda, pararara pappa, pararara panda, pappa, pararara panda, pararara panda. Det står en tannløs fyr og skriker, rasende på livets valg. Skulle ha gitt han litt penger til kaffe, hvem politiker bør man straffe? Men når du er lei av livet og ønsker å gi litt faen, da er det greit å koble ut, velge et dyr som ser flott ut. Du gir penger til panda, for pandaen er et fint fyr, dyr som snart er borte nå. Verden er ikke bra i dag, masse drap og piskeslag. Du må støtte pandan, det er et dyr som syns at bambus er godt. Å gi penger er jo flott, det gir deg masse overskudd. Mine damer og herrer, ta godt imot en mann som byr på seg sjæl, den selvironiske sosse-somalieren. Hallo, folkens. Jeg er litt sos, ass. Jeg vet ikke om dere kan høre det på ærene mine, men jeg vokste opp i Arendal. Det er litt sos, da. Med tanke på at flest av dere vokste jo sikkert opp på asylmottak. Nei. Hvis jeg skal være ærlig med dere, folkens, så er det ikke lett å være en somalier som ikke klarer å si R. Jeg tror det ble ekstremt problematisk når jeg skulle lære Koranen i Egypt. Og mullahene der var ikke imponert. De sa R er den viktigste bokstaven i det arabiske alfabet. Du må si en sterk R. Det viser at det viser sterkhet og maskulinitet. Prøv. R. Hva faen var det? Er du homo, eller? Prøv igjen. R. Jeg har alltid blitt nysgjert energi, men som lører meg helt. Hva er du? Er du kafir? Hva var det? Prøv igjen. R. A'udhu billah. Gutt, hvor er du fra? Jeg er fra Arendal.
Hvor, Arendal? Hvor er det? Tuller du med meg, eller? Arendal, det er Norge. Norge? Hvor er det? Det ligger i... dette har du sikkert hørt om. Det ligger i Europa. Ah, Europa! Det er det stedet med han der New York City og Eiffel Tower. Ja, jeg er faktisk den eneste eleven på skolen som har bil. Jeg kjørte opp hit i dag, ass. Eneste problemet er at hver eneste gang jeg stopper på rødt lys, er det alltid 4-5 kar som setter seg i baksettet og sier «Kjør meg til Fogner! Kjør meg til Majorstua!» Jeg har blitt ufrivillig pirattaxisjåfør, jeg. Folkens, jeg har fått med meg at det kommer et nytt show på TV snart. Det er veldig nærme hjertet mitt, da. Det heter Prosjekt X eller noe. Der skal 10-20 nordmenn flytte til Somalia for å bygge barnehager. Det høres fint ut, ikke sant? Det eneste problemet er at de trenger jo ikke barnehager der nede, da. Barna der jobber jo allerede 9-4. Det eneste de trenger er et ordentlig røykerom på fabrikken. Jeg skal være ærlig med dere. Jeg er jævla forbannet på de rasistene på Norske Talenter. Dere har hørt om Norske Talenter, ikke sant? De er rasister, alle sammen. Jeg har en fetter som kan demontere et maskingevær på under 30 sekunder, men han får ikke være med. Jeg vet ikke hvorfor. Det er rasisme, rett og slett. Men i en verden full av rasisme og diskriminering, så skal jeg si at jeg føler meg ganske norsk. Det høres litt rart ut, ikke sant? Somalieren føler seg norsk. Men jo, jeg føler meg norsk. Jeg vokste jo opp på Arendal, ikke sant? Så jeg vokste jo opp med sånne klassiske norske matretter som lutefisk, tandoori, raspeballer i pita, og hvem kan glemme brunost i Nambu. Jeg foreslo en gang da at vi kunne ha tilkjørte bondetikker til seg, men faren min sa at de hadde nok av hjemme i Somalia. Takk for meg, folkens! Tre personer ble blikket ned på linje 5 vestlig i dag. Gjerningsmannen har store skumle øyne og er fortsatt på fri fot. Enda et offer for blikking er Sara Svensen, som ble blikket ned av to menn av utlandsk opprinnelse på undertøysbutikken Victoria's Secret. Dette er virkelig en tragedie. Politikere ønsker en lov som forbyr blikking på offentlig plass. Dette har skapt stor diskusjon rundt frihet. Burde blikking bli forbudt? Eller skal vi fortsette å la slike tragedier fortsette? Ja, vi kan nå bekrefte at blikking har blitt en epidemi. En person har blikket ned rundt 300 elever på Stovner videregående skole på under 30 minutter. Hvordan han gjorde det, om han brukte et speil eller seriekoblet TV-skjermer, det vet vi ikke ennå. Vi har nå innført blikkeforbud i bydel Stovner. Yes! Jenny Olsen her fra VG. Mulig jeg spør litt dumt, men hva er blikking? Du tar den, ja. Altså, jeg har egentlig aldri likt deg. Hvem er det som har sluppet din VG her? Jeg sikter på deg, ja. Jeg leser kommentarfeltet på saken du har skrevet. Det er ikke mye aktivitet der. Du burde skamme deg. Altså, slipper vi inn hvem som helst her? Ja, Trude, vær så god. Ja, jeg heter egentlig Sara Pettersen fra Aftenposten. Men jeg lurte også på hva blikking er. Du tar det samme spørsmålet. Ok. Jeg har egentlig aldri likt deg heller. Men Bård, det er jeg satt for. Kom igjen. Tusen takk. Jeg har det samme spørsmålet som disse unge damene stilte deg. Ja. Hva er egentlig blikking? For et herlig spørsmål, Bård. Ja. Hvorfor er det ingen andre som tar slik initiativ? Blikking er svært vanskelig å beskrive med ord. Så derfor har våre politiaspiranter laget en dans, sånn at dere i salen tydelig forstår hva blikking er. Ja. Så da kan vi bare kjøre dans, egentlig vi, altså. Blikking! Kjør! Oh.
Jeg tilbringer mine netter med å skrive tekster. Og kanskje skal jeg kjøpe noen nye helbredelser. Men jeg er egentlig ikke inn i nattlivet, og alt jeg gjør er å samle støv over mine bokhyller. Men jeg blir også ensom. Og jeg håper noen kommer gjennom og stopper meg med å lese ut høyt, for meg selv jeg er en motsigelse. For jeg forteller deg at jeg ikke trenger noen i mitt liv. Jeg i mitt liv er det noe som mangler, og jeg vil bare ha deg. Hvis du er ambisiøs, jeg er okkupert. Når du bare har nok tid til å snakke med meg hver annen natt, og den ettermiddagen med deg var så unik. Det er sjeldent at jeg ikke vil forlate noe, for det er alt jeg gjør, og det er den drømmen jeg har som holder meg våken. Men jeg trenger noe håndfast å være med. Jeg føler at mitt personlige liv er en repetisjon, for du har lov å vise meg interesse. Men når jeg returnerer din favør, forlater du meg. Det føltes som om jeg kastet bort min stolthet uten grunn. Kanskje jeg aldri burde ha foreslått at vi to kunne slappe av en dag, eller gå ut for å spise en kveld. Kanskje jeg aldri burde ha flørtet med deg. Jeg burde aldri ha tilbudt deg et kyss, faen. Så nå kutter jeg ut alle sammen, unntatt mine egne. Og jeg er egoistisk igjen på det toget av meg selv først, jeg mener. Jeg er på det toget der kun mine høydepunkter blir sett. Jeg har skrevet dette diktet i omtrent 2 uker, og dette fikk meg til å innse at skole ikke er noe for meg i det hele tatt. Og jeg er bevisst på at denne fellen jeg valgte å bo i er feil. Og dette systemet vi lever i kan ikke få oss til å tenke på dette. Men vi tenker på dette allikevel. Og måtte vi bli tilgitt for å ha klaget på mangel på muligheter i livet, selv om de fleste av oss ikke engang vil prøve noe nytt. For å ha beskyldt de yngre generasjonene for deres feil, når det var våres usikkerheter som påvirket deres livsstil. For å oppfordre unge mødre som ignorerer deres barn for å svare på en tekstmelding. For vi lærte dem at alderen 15 var for ung å være forelsket i. Så hva i helvete skulle de gjøre uansett når de var så redde for å gå til klinikken og bli dømt? Så de endte opp med å ha ubeskyttet sex, og det er ingen støttegrupper for unge fedre. Så når de begynte å vanne frøene, hva i all verden forventet vi? Og jeg dømmer ingen. For det å vokse opp med et lite barn må være en vakker og en fantastisk ting. Så lenge ikke du har en tendens til å google når de spør deg en liten ting. Og måtte vi bli tilgitt for å ha klaget på de kriminelle som vi opprettet selv i utgangspunktet. Fortell meg, hvordan er det min venn som fornærmer dette samfunnet? For når han er rundt meg kunne jeg ikke ha følt meg tryggere. Så hva er poenget med politibeskyttelse når alt de gjør er å arrestere helter på grunn av en rase? Og måtte vi bli tilgitt for å ha plantet flere leiligheter enn trær. Og ta trøst i fremmed luft, for det er lettere å puste når det er mindre grått enn grønt. Derfor har jeg forsøkt å forsvinne for en liten stund, til jeg skifter min mening. For jeg har innsett at det er bedre å være den nye meg i mellomtiden. Og disse næringene gjør at jeg ikke kan gå eller forlate det her. Og hvorfor skal jeg måtte være falsk for å være unik, fortell meg. Jeg elsker livet mitt her. Så la lykke være mitt fengsel. Tross alt. Hvordan kan jeg flykte fra mitt virkelighetsflykt? I dagens episode av Norges farligste jobber, seksualundervisning på Stovner videregående. God morgen, elever. Jeg ser at noen av dere har tatt med foreldrene deres til klasserommet. Det går fint. Jeg har snakket med flere av dere om å sette grenser, ja. Som du, Abdullah, som formulerte dette meget godt på Facebook, at denne skolen ikke er noe horehus, da. I hvert fall, i dag skal vi se litt nærmere på hvordan man lager barn. De fleste av dere tror sikkert barn fortsatt kommer fra storken. Det kan stemme i noen tilfeller. Du vet, når du møter noen på Tinder, eller hvor enn det måtte være, du vet, du møter henne, du blir litt kjent med henne, før dere tar dere en tur på kino. Etter filmen begynner gutten å være litt utålmodig, og hinter om det er på tide å ta seg en bolle på bensinstasjonen, da. Før de beveger seg hjemover. Så han tar seg buksa, og jakka, han tar seg jakka. De legger seg i senga, og de åpner 2 flasker brus. De åpner 2 flasker brus. De drikker hver sin brus i senga. Sånn blir brus, nei, mener barn. Å, herregud, timen er ferdig for i dag. Ikke lag brus, nei, mener barn. Å, herregud.
En uke senere. Hei alle sammen. Ja, skal vi se da. Hvor er startknappen? Der ja. Kos dere! Sånn ja, da er vi endelig klare for seksualundervisning. Jeg tror vi går rett på sak. Vi går rett på penetrering. Ja, du hørte riktig. Penetrering. Skal vi se. Neste nummer er skrevet og framført av Idun Elise. Her er Listen. Look in the mirror, tell me what you see. I bet it's not what they claim you to be. There's so much more to your story. So be careful when you're analyzing me. I'm like a novel, a lot of content. Steal your time with me will be well spent. Don't look in my cupboard just to cover me, 'cause I carry a history. Stovner videregående har en gård som blir brukt mye av elevene. Dyr er en fin måte å lære elevene empati på. Elevene på Stovner elsker dyr, og flere av elevene har gått over fra å spise kjøtt til å bare spise tilbehør. Endelig en positiv sak om Stovner. Her er en vanlig dag på Stovnergården. Budeie spilles av et ekte menneske. Her på Stovnegården så har våre elever gitt navn til dyrene helt selv. Dette her er jo høna vår Rekon. Dette er kaninen vår Naima. Jettesøt, altså. Så er det jo hesten vår kjempesøt Hassan, altså. Og det er kua vår. Hva er den heter igjen? Vent litt. Fatima! Det stemmer, Fatima. Og så har vi jo den kuleste dyren, den er veldig populær. Det er jo Satan. Skal bare finne han. Satan! Hvor er du? Tjoa! Tjora! Satan! Han liker når jeg kaller han Shaitan da. Shaitan! Han er ikke farlig! Han er ikke haram! Han er snill! Av hensyn til publikum i salen er vi nødt til å informere at ingen ville spille grisen, fordi det er haram. Derfor måtte vi leie inn en profesjonell etnisk norsk skuespiller. Grisen er spilt av Kåre Conradi. Kåre ønsker å takke Stovnerrevyen for muligheten. Dette er en av de mest krevende rollene han har spilt, ved siden av statistrollen som avislesende vann nummer 3 på trikken. Tusen takk, Kåre. Jeg har valgt det selv. Jeg har valgt det selv. De sa jeg ikke skulle gjøre det, men jeg gjør det likevel. For hvis jeg ikke gjør det, blir jeg automatisk kriminell. Yeah.
som heter sjel. Så hør nå hva jeg sier. Jeg har valgt det selv. Kurs for lærere på Stovner.
Wow. Velkommen til vår andre time. I dag skal vi lære oss å forsvare oss med svamp og krytt. Lektor Bergersen, dette har du øvd på. Ta oss gjennom hele. Byring, du kan spille elev. Ta på deg denne kapsen. Bak frem da, Byring. Bak frem. Du skal spille elev, ikke gymlærer. Å, ja. Din klovn! Du ga meg dårlige karakterer igjen. Jeg skal ommøblere trynet ditt. Ah! Er det sånn du tror folk? Ja, er det ikke sånn man gjør det? Ah! Sånn tror du folk. Hva gjør du nå? Da jeg trenger svampen. Den er på pulten. Der, ja. Den kan dempe noen slag hvis jeg får noen i ansiktet. Jeg bare synes den er så jævla liten. Ja. Ja, men jeg kan jo kanskje bruke to, da. Der. Ja. Ja. Men elevene er fortsatt i ferd med å slå deg. Hva gjør du da? Da trenger jeg krittet også. Sånn at jeg rekker å hente krittet, så kan jeg sette motstander ut av spill i 2 sekunder med å rope sånn. Stopp! Ikke kom nærmere! Og hva gjør du med krittet da? Det jeg gjør med krittet da, det er at jeg igjen sier... Stopp! Ikke kom nærmere! Hvis ikke, så knuser jeg dette krittet til pulvervalla og sender det til Stovner-politiet med ditt navn på! Bra! Hvis ingenting hjelper, så kan du sette eleven ut av spill og invitere ham bort til tavla. Sånn her. Karakterer? Nei, bare kom. Åja, okay, åja. Drar den og katter slik. Ja! Ja! Ah. Da har du noen sekunder, så kan du løpe til rektor. Ja. Prøv. Ok. Ja! Bra, riktig, akkurat sånn. Men husk, ikke dra ned Australia-kartet for langt bak. Altid knutte og dra ned. Ja, men nå skal vi lære oss å fekte med store linjaler. En meter linjal. Vær så god. Kommer det her til å fungere? Elevene bruker jo macheter, da. Ja, men her kan du improvisere med for eksempel svamp, mattebok, blyantspisser. The sky's the limit. Blyantspisser, ja. Ok. Ja, start! Her er et nummer om noen som ikke har det så bra. Noen som ønsker å bli hørt. Et viktig tema som foreløpig kun blir tatt opp på viktige arenaer som Stovner-revyen. De mørke som opplever hat, og så flykter fra et liv som er mot normalt. De sier Oslo er den beste byen i verden vår å bo i. Her kommer en annen versjon med mer risiko i. Vip, helt vip. Han er vip, helt vip. Hva med en som har et hår og er helt blek i trynet? Jeg er født på Stovner, men aldri vært på fjernsynet. Jeg bor i blokk, fellesbad, aldri vært på ferie. Her kommer noe jeg viser i egen tv-serie. Jeg er 17 år, etnisk norsk og bor med pappa. Når jeg er på skolen blir jeg behandlet som en handicappa. Folk ser stygt på meg, kall meg en jævla potet. De sier hvis du vil bli, må du knelle for svarte profet. Hvit, helt hvit. Han er hvit. Politikere viser bare den ene siden. Enten er Stovner, gamle byen eller Holmlia. Men har du noen gang hørt om nordmenn som blir spyttet på, dyttet på
Omvendt rasisme får fokus og blir lytta på. Vi helt vitt. Han vitt, helt vitt. Kjære alle sammen. Det har kommet meg for øye at dere har blitt utsatt for krenkelser. At dere er i ferd med å miste det kjæreste dere har. Ja. Machetene, barnerannerne og barneoppdragelse i tradisjon med IS. For hvordan skal den hvite mann med sine pedagoger, sosiologer og flere tiårs med forskning forstå hva som er bra for barna deres? Hva vil skje med det tradisjonelle gjengmiljøet hvis de ikke kan starte som barnerannere? For det er jo ingen annen måte for dem å komme seg frem her i livet på. Og det de i hvert fall ikke trenger er sånne, ja, hvite kulturvenns. Som Stovner-revyen. Som andre ord, jeg har kommet hit for å hjelpe dere. Stakkars underprivilegerte brune mennesker. Ja, jeg skjønner at dere er skeptiske, men jeg har faktisk løsningen på hele problemet. Ja. Interseksjonalitet. Ja, faktisk. Interseksjonalitet er når flere identiteter spiller sammen på forskjellige måter. Altså. Hvis jeg skal bruke meg selv som et eksempel, da. Jeg er blond, kvinne og kommer fra Frogner. Og selv ikke jeg forstår de der sosiale kodene vi har i Norge. Det er derfor jeg vil bli en av dere, ikke sant? Altså, jeg håper dere er klar over hvor mye pes man får for å være blond sosialist på Frogner. Det er cirka like mye dere innvandrere får for å være i land med FRP-regjering. Det er sant, altså. Ja. Så jeg håper dere bare er klar da, for å bli redda. Nei, beklager. Så det her må dere bare forstå, da. Dere har ikke noe valg, altså. Jeg er spesielt godt utrustet til å forstå deres utfordringer. Ja, til og med bedre enn dere selv. Ja. Altså, ikke engang Jan Bøhler, som bor borte i grensa der, forstår deres utfordringer. Fordi jeg forstår interseksjonalitet. Jan, han er bare en hvit mann som pusher 50. Jeg vet hvem Karpe er. Yeah. Hvit pusher på. Gris, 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 satan, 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 satan. Gris. Og nå kommer sangen om Stovner-russen. Dere har kanskje ikke sett dem. Det er fordi det er Norges fattigste og minste russ. Sangen er basert på Ole Ivars russelåt til Nordstrandsrussen, Smørbussen. Haha, nå blir det party! Yeah! Woo! Yeah.
Ønsker du å bo på Stovner? Her de 9 Stovner-vetreglene. Legg ikke ut på langtur uten trening. Ja, hvis du skal henge rundt på senteret hele dagen, det lurt å vite hvilke butikker du ikke skal vanke utenfor. Lindex betyr at du homo. Nille betyr at du dårlig råd. Nordlig bokhandel, da du smart. Og Abdulhaks kjøtt og dagligvare, da du flyktning. Meld fra hvor du går. Ja, hvis du skal noe sted, det lurt å oppdatere Facebook. Da vet alle hvor du til enhver tid, og det ingen som kan gjøre noe med deg. Hvis en skummel mann kommer bort og spør, det noen som vet at du her? Si, så klart. Bare sjekk Facebook-oppdateringen min. Der står det at hvis jeg ikke oppdaterer innen 20 minutter, ring politiet. Vis respekt for været. Ja, det betyr at hvis du skal bo på Stovner, så må du se kul ut. Du må alltid ha på hettegenser og joggesko, selv om det vinter. Det flaut å gå med regnjakke. Og lue, nei, det for andre bydeler. Du skal aldri gå med skjerf eller hals, og paraply det kleineste du kan bruke. Lytt til erfarne fjellfolk. Ja, på Stovner betyr ikke det at du skal høre på fjellfolk, men du må alltid høre på erfarne gjengmedlemmer. Fordi de vet jo hvem du ikke skal kødde med, og hvordan du kommer deg unna. Gå ikke alene. Ja, gå alltid i gjenger. Da det ingen som tør å kødde med dere. Og hvis det skulle oppstå en situasjon, da dere forberedt. I gjenger får dere mer selvtillit, og dere kan tøffe dere mer, for dere vet jo at dere vil få hjelp. Venn i tide, det ingen skam å snu. Ja, hvis du kommer på skolen og finner ut at du skal ha matteprøve, og ingen har lagt merke til deg, da det bare å snu. Dra hjem, fiks legeerklæring, og si at du var syk. Det ingen skam det, til og med lærerne gjør det. De bare kaller det planleggingsdag. Vær rustet mot uvær og kulde, selv på korte turer. Ha alltid ryggsekk og det utstyret fjellet krever. På Stovner må du alltid huske å ha et par gønnere i sekken, for du vet jo aldri hvordan en krangel kan utvikle seg. Og husk å ha med passet ditt. I tilfelle du driter deg skikkelig ut, da kan du bare ta flytoget til Gardermoen og stikke av. Spar på kreftene og grav deg ned i snøen om nødvendig. Hvis du blir tatt av bausjen, da må du bare teste. Da slipper du billigere unna, og de hjelper deg med ny identitet og flytter deg ut av Stovner. Gris, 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 gris. Satan, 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 satan. Takk, takk. Kjære alle sammen. Vi har sett, og vi har erfart. Stovner har vært veldig greie mot oss. I åpningen, som dere så, fikk vi se Stovner-kulturen fra sin beste side. Vi ble tatt imot som konger og dronninger, og vi svært overrasket over det bildet media har malt, og det vi selv så. Forskjellen enorm. Så derfor har vi valgt å gi flere midler til bydelen. Vi leste at Stovner videregående skole sliter med disiplinproblemer, flere elever sliter med fokus, og mange aggressive. Vi leste også at skolen har 96% med mørkhudede mennesker, ja. Så vi valgte å hjelpe dem litt også. Ja.
Så derfor har vi fått hjelp av våre forskere til å finne løsningen på hele problemet. Så sånn at dere tydelig skal forstå hva vi skal bruke våre milliarder til, har vi laget en fantastisk sang. Undersøkelser har vist det på tide å ta det seriøst. Undersøkelser har bevist at det gjelder de mørke over til kjøk. Det er ikke lett å høre at du er annerledes. Men når det gjelder hud, er skylda mødres eller fedres? Når motivasjonen er nede og du vil røyke en bønne, da må du åpne lokket og ta et par grønne. Vitamin, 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 vitamin. Må ta det du må, du må, du må, må ta det du må, du må, du må, må ta det du må, du må, du må for å bli frisk. Integrering, tvangsekteskap og sosial kontroll. Ta en pille klokken 9 og en til kvart på 12. Vitamin, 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 vitamin. Behovet forsvinner når du tar D-vitamin-tilskudd!